Disse gutta spiller i Norges første flyktningfotballag. Halvparten av spillerne er norske, og halvparten har flyktningbakgrunn. Som trener har de Choi Tenor og Myggen. Målet, det er verdens største fotballturnering for barn og ungdom, Norway Cup. Dette er Fotballkompis. Norway Cup, dag 3. Det er tid for siste kamp i gruppespillet for guttene i Fotballkompis. Har du trua på seier? Litt vanskelig å si, ass. Men vi har lyst til å vinne siste kampen. De har tapt 2, vi har tapt 2, så jeg tror rett og slett går på vilje og litt stolthet. Så det blir spennende å se. Det hadde vært det herlig med en seier på slutt. Kompis! Kom igjen da! Nå er det kamp. Heldigvis er gutta i toppform. Halvveis ut i første omgang setter Martin inn kampens første mål. Det er jo fantastisk. Det er jo utrolig bra. På den ujevne banen også treffer så rent. Så er det Vaidulla sin tur til å score, og øke guttas ledelse til 2-0. Hvor deilig var det å score? Ja, det er helt deilig, og det er også morsomt. Ja. Og Martin, sett fart! Martin skårer sitt andre mål. De gutta fortjener det så mye. Ja. Selv om vi har spilt så lite, så spiller vi faen med hjertet utenpå drakta. Vi spiller som brødre alle sammen, og det er herlig å være med på oss. Ja, det var deilig, altså. Og med det gikk i alle fall gutta ut av gruppespillet med en solid seier. I morgen er det B-slutspill. Norway Cup, dag 4. Guttene møter et lag fra Tyskland. Selv om guttene i Fotballkompis har god støtte fra sidelinjen, forsvinner den gode følelsen fra gårsdagen fort. Så jobb igjen! Det er halvhjertet, for vi gir ikke å blø for drakta. Så dere hvordan vi spilte i TV-kampen? Vi tapte 5-1, gutta. Og vi spilte 10 ganger bedre enn det her. Jeg faen om du er kant, spiss, midtbane, mister du ballen, så skal du krige for den alle sammen, gutta. Jeg gidder ikke å se på at folk går etter å ha mistet ballen. Det er så jævlig dritt å se på. Da er det bare å bytte mot folk på benken. Vi som har jævlig lyst til å spille, som gir alt. Når du får spille, gutta, så må dere gi 100%, ass. Det er greit å gjøre feil, gutta. Men da må vi krige igjen etter det. Vi skal ikke si at vi jogger tilbake, eller bare fortsette i 100. Vi har ikke tapt kampen fordi vi gjorde én feil. Da vi må jobbe nå! Det går ikke helt som planlagt. Stemningen på banen er ikke god. Etter hvert går den over til å bli amper. I tre! Hei, slapp av da, hei! Pass på dommer, jeg passer for dem. Jeg passer på spillerne. Alle spillerne, kom her, da går vi bort hit. Eirik, bort til Eirik. Vær så snill. Hei! Gutta, vi må huske at det er et sosialt prosjekt. Så i forhold til det så vant vi kampen, ass. Da vant vi hele kampen. Det er helt jevn første omgang, hvor dere egentlig har flest målsjanser, og de skårer 3. Noen ganger er det sånn. Men hva dere har greid å skape sammen, trenere, spillere, alle sammen, det står enorm respekt av. Så er det helt ålreit å være litt deppa når man synes man gjerne skulle ha gjort litt bedre. Men nå kommer gleden over det dere har skapt sammen på den tiden dere har holdt på. Dere viser hele landet hva dette handler om, og dere har blitt en fantastisk flott gjeng. Kompis!
Et par dager etter Norway Cup har pulsen roet seg. Gutta møtes på Café Condio på Majorstua. Tilbakemelding vi får fra ungdommene er at det har betydd mye. Særlig for ungdom med flyktningbakgrunn, så har det vært et av formålene med prosjektet. At de skal få seg venner, at de skal få seg en sosial følelse av tilhørighet. Ja, det har vi oppnådd, føler jeg, veldig godt med det fotballlaget. Det er grunnleggende viktig for Røde Kors å arbeide for at menneskeverdet og likeverdet blir ivaretatt. At alle får sjansen til å være en ressurs i eget og andres liv. At alle får sjansen til å være med i samfunnet, bli sett og verdsatt og ivaretatt. Da betyr det at når veldig mange kommer fra krig og konflikt, kommer fra utfordrende situasjoner inn i Norge, så er det viktig å prøve å tilrettelegge for at de får sjansen til å ikke bare være flyktninger og migranter og asylsøkere, men får sjansen til å være medelever, kollegaer, venner, kort og godt være en av oss der vi bor og der vi lever. Så jeg kjente ikke han før vi startet her. Og nå er jeg vi har vært gjennom veldig mye. Ja, vi har gått gjennom en god del ting. Hei, gutta! Det er ikke kommet. Det er ikke kommet. Det er bare oss, gutta!